prosjekt, det nybygg som ikke oppført enda, eller under oppføring. Nå skal vi ut og kikke på et større prosjekt som har gått over litt tid. Det et område som har vært regulert for bolig lang tid. Området består av, når det ferdigstilt, rundt regnet 350 pluss leiligheter og boenheter. Dette det aller siste leilighetsprosjektet som kommer i dette området her. Så her kommer garasjeanlegget, her har man gjort grunnarbeidet. Masse sprengning som skal til. Masse som skal kjøres bort. Garasjeanlegg, 4 etasjer på toppen. Toppetasjen kommer 1 etasje høyere enn bygget ved siden av. Fantastisk utsiktsforhold, fantastisk solforhold. Det kan nesten ikke bli bedre med mindre huset kan rotere seg etter sola. Nå vi i det vi kaller for en villa-leilighet, så det skal gi deg komforten med å bo i leilighet og ha en lettere botilværelse, som et kollektiv og flere beboere sammen vil gi deg, hvor man ikke trenger snømåking, gressklipping, hekkeklipping og så videre. Ut her så har vi overbygget takterrasse med cabana-løsning. Uttak til kaldt og varmt vann og avløp. Klar for å sette inn utekjøkken, utedusj. Forsterke konstruksjonen for å sette ut jacuzzi og boblebad. Så vi har kunder som setter opp plantekasser, epletrær i kasser og bare har grønnsakshagen sin i stående høyde. Går de og plukker, på med grillen, setter seg her ute med venner og kjente, på med varmelamper når sommeren på hell. Sitter de her ute og koser seg og forlenger sesongen med en måneds tid. Prosjektet startet jo med at det var en skråning her ute i skogen som ingen tenkte på at folk ville bo. Ingen visste om dette stedet at det var regulert til bolig i det hele tatt. Da startet vi med å prøve å selge boligdrømmen med ugress tett oppunder armene. Og det tok litt tid. Men når det begynte å løsne, så løsnet det bra. Og siden den tid så har vi solgt over 250 enheter. Så i den delen her av byen, så har det vært en del prosjekter. Et typisk område for å utvikle det vi kaller for eplehager. Hvor du tar en stor eiendom, og så bygger du flere enheter og deler opp eiendommen i flere kakestykker. Her står vi på en klassisk utbygging. Vi har et hus som det eksisterende huset. Så har det blitt utviklet og bygget flere hus på eiendommen. Her sto det faktisk et hus til, så har man slått sammen 2 eiendommer. Så har dette blitt et nytt hyggelig boligtun med eksisterende bolig, revet den andre eksisterende boligen og 3 nye enheter på tunet. I disse oppgangssidene så er det jo veldig positivt å kjøpe seg inn i prosjekter, fordi du går jo inn med en mindre sum, gjerne 10% i forkant. Og det vil si at du kanskje kjøper en bolig til 8 eller 10 millioner eller 3 millioner, men så går du inn med 10% forskudd, men får jo da verdiøkningen på hele summen som du kjøpte for utgangspunktet. Og spesielt gunstig er det jo hvis du har en bolig som du sitter på i dag, for da får du verdiøkningen av den boligen. Og du får verdiøkningen av prosjekterte boligen. Så når du realiserer da den nye boligen, overtar den, og du har solgt den gamle, så merker du at regnestykket er ofte veldig, veldig mye hyggeligere enn det de budsjetterte med i forkant. Så gir det muligheten til å kanskje ta igjen oppgraderinger som de hadde drømt om å ta i prosessen, eller kunne oppgradere boligen mer underveis, eller gjøre andre ting og realisere andre områder som de ønsker. Fordi økningen i verdi i boligmarkedet gir dem veldig mye muligheter, og spesielt når du sitter dobbelt eksponert når du går oppover. Her har man jo mulighet til å ta ut et ekstra soverom hvis man ønsker det, men dette her er også ment som en stue nummer 2. Og litt av det som også kreves av en prosjektmegler når du står på disse eplageutbyggingen som vi står på nå, er jo at hva er boligen min også verdt? Så den som skal kjøpe denne boligen her, da
tar et blikk inn i krystallkula og kjøper på fremtidstro. Hvordan kommer jeg til å trives? Hva vil boligen være verdt når den står ferdig? Men ikke minst, hva vil min bolig være verdt når jeg skal selge den og jeg skal overta en ny bolig? Der kommer vi inn og er ofte en god los i forhold til dette å navigere gjennom et litt ukjent farvann, slik at man har et godt kart som man kan navigere seg gjennom terrenget med. Så forutsigbarhet er ekstremt viktig for en prosjektkjøper, og det er vår oppgave som prosjektmegler å skape den roligheten og de lave skuldrene som man skal ha inn for å kunne glede seg over å gjøre noe så spesielt som å kjøpe seg en helt ny bolig som ingen har bodd i fra før av. Men bare sånn for å cappe litt, fortell litt om deg selv, hvor gammel du er, og status og bosted og full fart. Nei, altså jeg har alltid vært veldig interessert i både bil, båt og eiendom. Kall det en stor del av livet mitt da, å drive og se på eiendom. Og så synes jeg det var, når jeg først fant et studie, så synes jeg det var fryktelig gøy. Jeg mener at de viktigste egenskapene en ung megler i dag må ha, er den der enorme ståpåviljen, driven. Tørre å stå opp om morgenen tidlig, kanskje tidligere enn alle andre. Ta alle de telefonene, tørre å få nei, og så tørre å gå på igjen. Det er gode egenskaper du kan komme langt med.